heter Øystein, jeg 29 år, og jeg utdannet statsviter. Statsvitenskap handler om hvordan politikk fungerer på lokalt nivå, på nasjonalt nivå og på internasjonalt nivå. Når du studerer statsvitenskap, så kan du studere hvilken rolle forskjellige partier, organisasjoner, institusjoner eller velgere spiller på disse forskjellige nivåene. Internasjonale relasjoner handler spesielt om forhold mellom land, hvorfor forskjellige land oppfører seg som de gjør i møte med hverandre. Og det handler om internasjonale organisasjoner, sånn som FN, NATO eller EU. Jeg har studert statsvitenskap i Norge, i Frankrike og i Belgia. Og jeg har spesielt fokusert på europeisk politikk. Det vil si politikken internt i forskjellige europeiske land, og politikken mellom europeiske land. Altså da i form av EU. Min første jobb etter studiene var som praktikant ved den norske ambassaden i London. Og da jobbet jeg spesielt med forholdet mellom Storbritannia og EU. Fordi jeg hadde studert europeisk politikk både på nasjonalt og internasjonalt nivå, så kunne jeg mye om britisk politikk fra før av, og jeg kunne mye om europeisk politikk, altså i form av EU. Dette gjorde at når jeg dro til møter med britiske utenriksdepartementet, så kunne jeg stille de rette spørsmålene angående britisk politikk og hvordan de forholdt seg til EU. Stopp. Jeg sa...